Hvem har pels så fin og så bløt og går på jakt om natten og liker melk og fløt og grøt? Jo, det katten. Og hvem synd på ku og på katt, men veldig snill i grunnen og passer huset dag og natt? Jo, det hunden. Og hvem gir bonden fløte og smør og melk og ost i bua? Det dyre har du sikkert sett før. Jo, det kua. Og hvem full av krøller og krull og tygge gras på haugen og gir oss mye deilig ull? Jo, det sauen. Og hvem skal bli til pølser og mat så du og jeg kan spise? Ja, hvem tykk og doven og la? Jo, det grisen. Men hvem ikke doven det spor, men rask som bilen nesten og veldig klok og sterk og stor? Jo, det hesten. Og hvem har blanke fjær på sin kropp og har den gode vanen å vekke oss når sola står opp? Jo, det hanen. Hvem melker ku og feier med kost og passer hele greia og tjerner smør og ysterost? Det budeia.